God 17. mai. Mitt navn er Ronny Rønning fra Alternativ Media. I stedet for å ha en direkte sending i dag, så, som vi bruker å ha hver helg, så snakker jeg til dere på denne måten her. Har min alternative 17. mai-tale. Men deriblandt et dikt. Hør på det. Sola er ferdig med å gå ned over Norge. Både i kveld 17. mai og bokstavlig talt generelt. Jeg bare sier at dette er ikke diktet. Og jeg sier at dette er heller ikke noen nazi-symbol. Dette er tilsvarende det armbindet som norske motstandsfolk brukte under krigen, motstandsbevegelsen, da de kjempet mot en fremmed okkupant som ville frata Norge selvstendighet, suverenitet og kontroll på egne ressurser og frihet. Og når sola helt går ned over Norge nå, så er det på en annen måte enn det gjorde i 1940. Da var det motstand. Jeg kunne selvfølgelig ha denne talen her på 8. mai. Men nå er det 17. mai. Jeg passer egentlig til begge deler. 1940 så var det hard motstand. I hvert fall så hard som det kunne bli, utifra at det var komplette idioter fra Arbeiderpartiet, som var brukt flere år for å legge ned det norske forsvaret. I størst mulig grad under den brukne geværspolitikk, en naiv politikk som tror at hele verden er snill, bare du er snill. Det er ikke noe nytt, det som pågår i Norge nå. De tappere soldatene og det forsvaret som var igjen da, gjorde en tapper kamp for å holde og beskytte norsk suverenitet. I motsetning til i dag, hvor det er forrædere, alle sammen på Stortinget, lar det her skje, at vi gir bort vår suverenitet, vi gir bort vår nasjonale identitet med å ha, med all slags symbolikk, ikke minst, med at det er forferdelig kult. Hele media synes det er forferdelig kult med å ødelegge budnaden, med palestinarskjerf, med hijab og det ene og andre. Prøv å gjøre det motsatte til indianere, for eksempel. Vi husker det spektaklet da Siv Jensen hadde på seg indianerklær, hvor det ble påstått at det var en kulturell appropriasjon. De er klare over at det ødelegger deres egen identitet når flere og flere andre begynner å bruke det. Men i Norge så hauses det opp gjennom media og oppfordres til denne type ødeleggelse. Det er ikke det viktigste, men det viktigste er at disse forræderne gir bort vårt land uten at det fyres av et eneste skudd. Er det et stykke tøy bare, det norske flagget? Det blir jo det hvis det er kun på 17. mai og på fotballkamper, håndballkamper, nasjonale sådanne, at det kan veves med uten at det er forbundet med rasisme, nazisme, eller hva pokker det. Du husker jo for noen få måneder siden, når en av de verste menneskene jeg mener finnes i Norge, Fredrik Gressvik, laget et spektakel av en som hadde kommentert til en på X, et saklig kommentar, hvor han anklaget en person der til å være nazist, eller i hvert fall rasist, på grunn av at han hadde noe fra vakre norske flagget i profilen sin. Og hvis at det norske flagget ikke er noe vi kan være stolt over hele tiden, og som vi kan ha som symbol for nordmenn, for vår suverenitet, etniske samhold, og vår eierskap over det norske land, da blir det bare et stykke tøy, hvis ikke vi kan gjøre det. Og på den måten, så er det kanskje bare et stykke tøy som henger omkring i landet nå, og når det bare hyklere som bruker det på 17. mai, og bruker sine flotte 17. mai-taler, og synes det er en grusom ting heller. Det er veldig mange som vet at denne utviklingen som er nå, den vil utslette Norge som nasjon. Det er ikke sånn at alle nordmenn blir drept, og hele Norge blir grevd bort, og så er det bare hav alt sammen. Men Norge som nasjon vil opphøre. Vi som blir definert på ytre høyre, jeg aner ikke hvorfor det defineres på en måte, men vi vet at dette vil skje. Og vi vet at dette ikke er bra. Så har det en motsatte biten av oss, helt grusomme mennesker, det som er på ytre venstre, de aller fleste av dem er
vil jeg tro er incestoffer eller tidligere misbrukt i barn- eller ungdomstida. Det blir i hvert fall veldig sint når jeg prøver å hefte det med dem. Og det det som gjør at de skaper en personlighet, hvor de føler seg så motbydelige, at de har fått behov for å peke på andre mennesker som nazifascist og det ene og andre for å føle seg så bedre. Ikke se på meg, se på dem. De må vite at det her ikke er bra for Norge. At Norge vil den utviklingen som er med masseinnvandring, utvisking av vår kultur, demonisering av nasjonalisme og så videre. De vet at det vil føre til at Norge vil bli utslettet som nasjon. Men de synes det er bra, fordi de er ondskapsfull, de er destruktive, de er plaget av sin barndom og oppvekst, og sin motbydelighet, både som personer og fysisk tilstedeværelse. Og så har det aller flesteparten av andre menneskene, la oss kalle dem vanlige mennesker i sammenhengen her, de må vite at din utvikling som er nå vil føre til at Norge blir utslettet som nasjon. Men de tror det er en bra ting. De tror at når nasjoner slutter å opphøre, da blir det slutt på kriger. Og da er alle sammen bare, det er bare en type mennesker, og det er mennesker, det er ikke forskjellige typer mennesker. Da blir det fred og festlig overalt. Når i praksis viser seg at det er helt motsatt. Se på Jugoslavia for eksempel, der brukes det som et eksempel på at nasjonalisme går feil, når det egentlig er stikk motsatte som er virkeligheten. Det var en slags mini-globalistisk verden der, under Jugoslavia, der det var kroatere, slovenere, serbere, albanere, muslimer og det ene og andre, som var i det samme landet. Det var litt forskjellig overvekt i de forskjellige områdene. Det førte bare til krig og borgerkrig og kaos. Løsningen var nasjonalisme. Det at hver enkelt folkegruppe fikk hver sin stat, og siden har det vært fred. Og det var mange som peker på nå også. Folk som er globalister, som vil rive alle grenser, som mener at palestinerne må ha sin egen stat. Jødene må få opprettet å ha sin egen stat. En to-stat-løsning er bergningen på den elendigheten i Midtøsten. Dette er jo sånn nasjonalisme. Hvorfor skal det lages grenser for et Palestina når alle grensene i verden skal bort, og det er en bra ting? Og hvorfor skal for eksempel Israel ha sine grenser hvis at en grense mellom nasjoner bare fører til forferdelig? Eller Ukraina, hvorfor skal de ha sine egne grenser hvis de virkelig mener det her? Det er bare vestlige land det her dreier seg om som skal ødelegges. Når du har et sånn forhold til din nasjon og det norske flagget, da er ikke det norske flagget for dem noe annet enn et tøystykke som står i veien for dem, mellom dem og globalismen. Da vil jeg si at i dag så står flaggstengeren nakne. Og det er der vi skal komme inn på diktet til Nordahl Grieg, som han skrev i 1940. Han var med og vokta den norske gullbeholdninga, da regjeringen flykta til England, etter å selvfølgelig ødelagt hele det norske forsvaret og satt oss i en situasjon at vi ble okkupert av en fremmed makt, mistet suverenitet, like etter hva de gjør nå, så stakk de av. Men Nordahl Grieg var patriot. Og hvis det er bare tøystykker, så er det egentlig sånn som det her som er i diktet. Og det diktet her er skrevet i 1940. Det er veldig aktuelt nå, vil jeg si, for meg som nasjonalist, en som elsker nordmenn, den nasjonale samhørigheten, ja, etnisk samhørighet, vår kulturelle identitet, så er det her et flagg som er for mitt hjerte. Men hvis det er bare det tøystykket som bare står i veien for globalistene, så blir det annerledes. Og Nordahl Grieg sa, og du tenk på det i 1940, skjedde fra vårt perspektiv, våre nasjonalkonservatives perspektiv i 2024. I dag står flaggstangen naken blant Eidsvolls grønnende trær. Men nettopp i denne timen vet vi hva frihet er. Det stiger en sang over landet, seerne i sitt språk. Skjønt visket med lukkede lepper under de fremmedes åk. Det fødtes i oss en visshet, frihet og liv er ett. Så enkelt
så uunnværlig som menneskets åndedrett. Vi følte da trolldommen truet, at lungene gispet i nød, som i en sunken ubåt. Vi vil ikke dø slik død. Verre enn brennende byer er en krig som ingen kan se, som legger et giftig slimslør på bjørker og jord og sne, med angiverangst og terror besmittet i våre hjem. Vi hadde andre drømmer, og vi kan ikke glemme dem. Langsomt ble landet vårt eget, med grøde av hav og jord. Og slitet skapte en ømhet, en svakhet for liv som gror. Vi fulgte ikke med i tiden, vi bygde på fred som i tross. Og de hvis dåd er ruiner, har grunn til å håne oss. Nå slåss de, nå slåss vi for rett til å puste. Vi vet det må demre en dag, da nordmenn forenes i samme befriende åndedrag. Vi skiltes fra våre sydpå, fra bleke utslitte menn. Til dere er gitt et løfte at vi skal komme igjen. Her skal vi minnes de døde som ga sitt liv for vår fred. Soldaten i blod på sneen, sjømannen som gikk ned. Vi er så få her i landet, hver falden er bror og venn. Vi har de døde med oss den dag vi kommer igjen.